Hei, og velkommen til husholdningstips i kveld. Kanskje noen av dere er barneforeldre, og kanskje dere har en datter for eksempel. Dere prøver å lære opp i ressursutnytting. Like etter krigen så måtte vi spare på ressursene. Og da var folk mer lykkelig, selv om vi bor i en av verdens rikeste land. Så trenger man ikke å sløse. Det er ikke nødvendig det. Sist så hadde vi om bretting av melkekartonger. Få på telefonnummeren der før de leverer. Oi. Det er visst blitt litt livet nedi pakken der. Da var det slutt på dyrelivet nedi der. Men i kveld skal vi ha om brudosten. Der kan man prøve å lære opp de unge. Men at den skulle ende opp som 56 år med en datter som fer og sleng med en sivilarbeider slamp ifra melhus. Men brunosten. Her har vi en brunost som er nesten oppspist. Og da kan det være veldig vanskelig å få utnytt av det her siste her. Med osthøvelen. Og så får man en sånn plastikk til overs. Det kan man ta vare på. Og så kan man bruke til en artig hatt til ungene på bursdagen. Hvis de bryr seg om sånt da. Men det man kan gjøre. Man tar den nye brunosten her, sånn her. Så tar man litt lim. RX lim. 19 kroner på Claes Olsson. Sånn. Så tar vi den gamle osten der. Og liven på. Veldig lurt. Da har det gått noen minutter. Og vi er klare igjen. Og limen har tørka. Da tar vi oss et knekkebrød. Gjør klart sånn der. Og setter i gang. Det var da som svart. Så kanskje de har en sønn, eller for eksempel en datter, som påstår at denne gamle osten er svett og vil ikke ete den. Hvordan kan en ost være svett? Men hvis det skal være problemet, så har vi løsningen her. Sånn. Nå er den ikke svett lenger. Da er det bare å og ha på knekkbrød, og begynne å ete. Det kan jo alltid smake litt av lim. Ja, kanskje vi skal ete noe mer akkurat nå. Vi kan spise mer senere. Men ned da. Til de som har av dere unge, som har fått dere kjærest. Det er fint å få seg kjærest. Men man trenger ikke å gjøre det for å provosere. Nei.